Jeg ville ta med ungdommene våre på demokrativerksted, fordi jeg har lyst til at alle skal se hvor fantastiske ungdom vi har. Det er en veldig multikulturell sammensetning som vi gjerne er opptatt av å løfte fram. Vi vil jo veldig gjerne ha med ungdommene våre på demokrativerkstedet på Utøya. Vi har utfordringer i form av hatefulle ytringer, hatprat. Det er jo utfordringer som også finnes i andre bydeler, absolutt. Men det, vi ønsker å ta tak i det, fordi vi vil ikke ha det sånn. Og så opplever vi jo at ungdommene våre også reagerer på det, og heller ikke ønsker å ha det. Det vi gjorde i dag er at vi lærte hva vi skal gjøre for at vi skal få et bedre miljø. Et eksempel på hvordan vi jobber sammen som klubb og skole er et tett samarbeid i form av god dialog kontinuerlig. Vi vil oppdatere hverandre når det er noe som rører seg i bydelen. Og vi har jo blant annet også møter på salto-utførernivå. En salto-koordinator er rett og slett bindeleddet mellom skole, fritidsklubber, forebyggende politi og diverse, som er en kjemperessurs for oss som skole. Jeg tenker loven kan bidra med, ja, det er jo de som voksne som jobber på loven har jo et slags ansvar over å passe på at vi barn har det bra. Men vi barn har jo også ansvar over å passe på at vi andre også har det bra. Jeg tror jo fremtiden er lys for ungdommene som deltar i dette prosjektet. Vi har jo et ønske om å implementere dette i det faglige på skolen også. Ta det inn i undervisning gjerne. Vi vil at elevene skal brukes som ressurser, og at ikke den verdifulle erfaringen de får går til spille. Da. Og vi ønsker jo veldig å kunne forankre det i nærmiljøet her. At det ikke bare er oss voksne og de ungdommene som deltok på turen til Utøya, men at også at vi kan ta med ting vi har lært derifra til lokalsamfunnet. Og her på klubben så ønsker vi å ha en temadag blant annet. Og så ønsker vi jo at ungdommene selv skal få lov til å legge føringen for hva vi skal gjøre. Det er jo deres prosjekt. Vi er opptatt av å vise at vår bydel har fantastisk ungdom. Og også for å få dem til å innse at de er en ressurs.